festen, det er jo bra. For det er jo fest. Og det er masse bra folk her, og bra folk pleier som regel å bli bra fest. Nå har det jo gått en bitteliten stund siden dere vant finalen. Hva tenker dere nå? Har det roet dere litt inn? Nei, altså vi er fortsatt drukna og bare har pokal og har det fett. Og det tar sikkert litt tid før det synker på det helt ned at vi faktisk har vunnet. Ja. Det blir dansing på festen her i kveld, altså, eller er dere lei nå? Neida, vi kan danse litt. Men mest drikking. Ja. Kjære Eirik, kjære Nadia, gratulerer med seier. Det var så himla bra. Jeg gråt. Jeg gråt allerede da jeg satt i sminken og så de øve med svette treningsklær. Og det var ikke lys og mørkt, det var bare de og musikken. Fordi at det er så fint når folk gjør sånne ting. Kjære Eirik, utrolig imponerende. Det er kun kort tid siden du nesten vant Idol, og nå vinner du Skal vi danse med bare en helt sånn rå innlevelse. Gratulerer, jeg er imponert. Jeg synes at uansett hvem av dere som hadde gått i topps, du eller Kim Daniel, så er dere så utrolig verdig vinner. Nå var det deg. Så jeg bare sier, jeg bøyer meg i støvet for å ha fått til på disse 11 ukene. Gratulerer og kos deg masse med seieren. Du er bestemor til Eirik. Hvordan følte du det da han vant? Jo, du, hele veien så har jeg suttet hjemme og stemt. Og så ble jeg tvangstemt inn her. Jeg hadde ikke lyst, for jeg ville helst sitte hjemme og stemme. Hvorfor ville du ikke være her? Nei, for jeg var i finalen i Idol. Og da ble jeg nummer to, og det var første gang jeg var inne da. Og jeg var så redd, jeg hadde bad luck med meg. Men dette gikk jo veldig bra. Så jeg er kry og stolt. Helt fantastisk. Eirik var veldig flink, så begge gutta fortjener seieren. Og Eirik var best, sånn er det. Vi er selvfølgelig litt skuffa, men sånn er det. Det er kjipt å få andre plass når det er i finalen. Fantastiske gutter. Det var takk, Kim Daniel og Eirik. Jeg synes begge fortjente like mye i dag. Jeg er veldig glad på hans vegne. Litt trist for Kim Daniel sikkert, men nei, det var veldig godt. Det var vinner av begge to. Det var veldig, veldig bra. Veldig fortjent. Har levert hele sesongen og toppa det i dag, synes jeg virkelig, og er verdige vinnere. Skal vi danse 2013. Så gratulerer masse til Eirik og Nadia. Jeg synes det var kjempekjekt at Eirik tok seieren. Han var utrolig flink. Det var Kim Daniel òg, og begge hadde fortjent en seier i dag. Og Eirik trakk det lengste strået, og det er vel fortjent, Eirik. Dritbra. Selv om jeg er skikkelig sur at jeg ikke var i finalen med deg ordentlig. Gratulerer, Eirik. Det er helt utrolig. Det var helt sånn magisk. Jeg fikk helt gåsehud. Altså. Så jeg er utrolig stolt av. Jeg har jo dansa da med Eirik opp, så fellesnummer, og det... Ja, så gratulerer. Det var helt vilt, så jeg er veldig glad i å vant, så ikke blir sånn evig nummer to nå, for det skjønte jeg betydde mye for deg.